Stikk av. Pass på bilen. Fordømte Molboby. Sov. Bare sov. Og glem hva pokker dere stelt i stand. Gni skinke koselig mot skinke. Sov og sprit. Sov og sprit. Tøm den veigdissende buk for juks og snyteri. Sprit. Helt tomt i huet. Hadde det vært noe der, slapp vi som har litt her i toppen og blir lagt i jern og spent på lemmen. Men tråkk da, tråkk. Vær snill og god mot øvrigheten. Lar dem dra til helvete. Men du kan banne på dem, skal få gjøre meg godt den stunden jeg har igjen å leve. Såpass skal jeg flå dem. Sånne pissmævrende folk. Nei, men sjef, fy. Tenk å bryte takt og tone sånn. Banne, sverte sånn med samme at du er sleppig ut og blitt et nytt og bedre menneske. Helvete, mann, vet du hvordan vi har det? Fromt oppsyn, edle tanker, kjærlighet til alle folk i verden. Fall på kne og kyss de noble skoene deres. Eller andre ting som stikker frem på dem. Se på meg. Jeg ser det. Det er ikke sikkert du får leve fullt så lenge som du tror du, eller? Du tror alt er bare moro. Bare det! Ikke like jævla moron. Ok, Trakk. Du vet hva jeg mener. Hvert ord du sier er sant. Men la meg da få fleipe litt. Så finn det andre du kan flire av. Det er tryggest, Arnsheim. Jeg har dyppet litt for mye i den satans gifttanken du må til å ha til å dyppe folk i. Jeg eter opp her inne i meg. Det er bare spy og gugge der jeg en gang kunne puste sånn som deg. Når de huker meg igjen og dypper hodet mitt for siste gang. Det er det de vil. Men før de får meg der, skal herren flytte meg et glass av disse sunne kjekkassene for å prøve å kjenne oss nær å puste når de ikke har noe sted å gjøre av pusten. Jeg skal lære dem det. De har ikke noe på deg, sjef. Jeg vet ikke. Det er fjerde. Hvis de har fått snusen i det, blir det ikke bare ett år eller ti år denne gangen. Lokket skrødde igjen for godt. Jeg dør av kvikt nok uten hjelp. Du er han seie typen som blir 100 år. Doktoren, han på bussen, ga meg halvt år til å leve i. Just 6 måneder har jeg igjen. Han så på søppelhaven. 6 fot søppel! Aldri vær da, Pani! Aldri vær da! Du, ikke dem lar oss få noe! Det hørte hva han sa! Få deg vekk, Sand! Jeg vil ikke se deg her, Sand! Hva skal vi gjøre da, da? Maren? Det er noe som elva har skylt i land. Skylt og vaska, sa du? Har ikke helt med han der svarte skomlingen. Hvem vet? Kanskje foreldrene hans har latt den vokse seg lang og bleik i kjelleren deres. Yes! Så du det blikket? Ta det med ro, jenta mi. Blås inn. La ham gå opp i røyk. Se lett på det. Bedre og bedre dag for dag, sier jeg. Skjønner du hva jeg mener? Bedre og bedre dag for dag, jenta mi.
gass. Går opp i liminga. Det er dampen fra de rørene, selv håret kløver seg. Kan den repareres? Jeg kan i hvert fall ikke gjøre det. Utvilsomt finnes det typer som kan fikse den for en dollar og være glad til. Hvis jeg hadde den dollar. Er du? Tenkte meg det. Gass, du har sittet hjemme i 3 dager nå. Har ikke vist deg ute. Du er redd for noe. Hva? Far er også redd. Han leser uten å lese. Når det glir en skygge over siden, venter han et slag skal følge like efterpå. Så legger han forsiktig boken fra seg og går ut for å se hvem som gikk forbi. Regningsbud kan hende, vi skylder husleien. Nei. Det er just våken, lille venn. Du ser for meget. Hold deg ut i kokekunsten. Hvorfor sluttet du på skolen? Å, jeg fordrar den ikke. De visker bakom ryggen min. Ja, så? Om hva? Hva mente sakføreren med det han skrev til deg? Hvilken sakfører? Jeg fant et brev på gulvet hos deg. Han skrev, ikke misforstå, men hold dem inne 2-3 dager. Det regner, la oss si det slik. Jeg trodde brevet var blitt brent. Du brente brevet senere, sammen med avisutklippet med Strela-banden. Dere gjemte det for meg, du og far. Ja, hva er det, dette mordet? Hva er det? Kjeft, din toss! Ja, hvis du vet det, sikkert galt. Hvorfor ikke si dem hva du vet? Hvis det er sant som det blir sagt at du hele tiden visste at Romania var uskyldig, og alt en gang kunne sagt det. Alle visste at Romania var uskyldig. Men de brød seg ikke om vitneprov som kunne komme ham til gode. De ville ikke vite av det. Og vil fremdeles ikke. Det var altså derfor at de aldri stevnet deg? Så vidt jeg vet har ingen hørt om meg. Jeg forsikrer deg, jeg kjenner ikke til det. Men noe er i veien. Noe som går far på nervene. Hva er i veien da? Jeg vet ikke. Og jeg vet ikke. Du har et jente, Miriamne, men du går på kino litt for mye. Jeg er ikke blandt bort i noe mord, og vil heller ikke bli det. En skarve dollar, og feria med jeg fiksa. 1 dollar til jeg har til lokalet. Yes, jeg skulle spille noen av vidunderspirene på gata tilbake til søndagsskolen der de hører hjemme. Men dessverre er jeg blakk og biter derfor neiler. Hvis du håpet at jeg hadde en romantisk gangster for din målighet om igjen. Å, Gav, jeg er så lei for det jeg sa. Jeg vil at du skal være fjernt fra sånt, så fjernt at ingenting kan skremme deg. Du kryper sammen, redd, og du er broren min som jeg er glad i. Jeg får lyst til å fly omkring og skrike. Spør hvem som helst om hva som helst. Og alle vil du svare glad. Det er jo ingenting å skjule. Så sant som det er sagt. Så husker jeg jo på det. Hvordan du dekker lyset til. Hvor tidlig vi må gå til sengs. Og vi må viske. Det er som døden bor et sted i nærheten. For Guds skyld, hysj. Jeg vil gjerne ta litt i enerommet med noen. Kan jeg låne dette? Miriamne. Ja, far. Unnskyld at jeg ikke banker på ham. Men det hender er best å dukke opp i stillhet. Ja, det hender er best å gå i stillhet. Jeg ser at Garth er hjemme. Hvis jeg hadde banket på, var det kanskje ikke det. Står til, Trokk. Du ser da hvordan det står til. Bli hjem! Fordi hvor du er. Vi vil gjerne gjøre ditt bekjennskap. Men takk som spør om det, eller vil du vite det, så er det hverken verre eller bedre. For lite sol, forteller legen meg. For mye inne. Dårlig kost, mangler motion. Og du? Du gjør det flott. Hva får deg til å tro noe slikt? Er dette familien din? Min far, min søster. Det gleder meg. Gå inn for et øyeblikk. Gutten her har jeg litt å prate om. Nei, han har ikke sagt et ord. Ikke et ord. Nei, ikke et ord. Når jeg sier gå, så mener jeg gå. Miriamne. Kom dere ut, begge to! Vær snill. Jeg er en gammel. Gammel og bedrøvet. Kom dere ut! Og lytter dere, lage en sil av døren!
slipper ut, Strøm. Min første visitt reservert for deg. Samme klemmer jeg som deg. Tror du kanskje noe annet? Nei, jeg tror ikke det. Hvem begynte egentlig å rote opp etter det her igjen? Gida visste det, og Gida lå i helvete. En professortype eller noe sånt, en som ikke gjør noe annet. Han leste Vrøvland og skrev til det like klokt, du som gjør. Det var ikke du som satte bevismaterialet på hura. Ja, men helvete heller! Saken er oppe avgjort i stekte Romania der med Basta. Hvorfor skulle jeg være ute etter bråk og kanskje attpåtil bli stekt selv? Du vet ikke riktig, gutten min. Skulle gjerne vete det. Derfor at jeg er her. Prøver du å stable meg på beina igjen? Jeg kan spille på denne her. Jeg vil få meg noe å gjøre. Jeg har ikke sagt et ord, jeg har ikke spurt engang. Jesus, hvorfor skulle jeg si noe? Gammel en vet om dem, hele greia. Han ga meg de pengene du trengte sist. Han hadde spart seg opp en liten slant. For å få dem måtte jeg fortelle det. Han er like tett som Shadow der. Jeg vet om noen som er sikrere enn han der drittsekken der. Enn hvem, sa du? Sikrest var om du lå strak, du og et par andre gorillaer. Ser du til du har finnet ut det sikrest alle mann lå strak? Med jævla mann på hele kronen. Stemmer. Disse frelste professorene som stikker nesa si opp i gamle skittsaker. Det er det nok allikevel. Det finnes ikke noe nytt bevismateriale slik at saken kan bli tatt opp igjen. Enn om du ble innkalt for å vinne. Så vil jeg si at alt jeg vet er det avisen har skrevet, og holde meg til det. Hvor mye vet av søstra di? Skal si det som det er. Hun så navnet mitt i den artiklen han professoren skrev og ble skremt som alle ville blitt det. Jeg har ikke sagt et ord. Forresten gikk hun heller selv i stolen enn å sende meg dit. Faen, tro det. Dessuten er det bare radikalene som vil ta saken opp igjen, og du og jeg er tett nok. Hva så? Hva er det da å ta opp igjen i retten? La bare radikalene skrike om skummel saksbehandling. De skriker bestandig. Det er ikke en kjeft som gidder å høre på dem. Professoren er rød, det vet alle. Glemmer dommeren. Hvor i helvete er dommeren? Hvilken dommer? Les morabladet. Dommer går til tørne gæren. Den fordømte rettssaken har fyren fått på hjernen. Flyr omkring i øst og vest og babler og forklarer at han alltid hadde rett. Radikalene har skyldes igjen. Stopper folk på gata for å bevise dem. Det har blitt så sprø at ingen vet hvor den er. Just med Nåsen. Alvorlig svime. Politi 3 byr ettersøkeren. Dommer går. Akkurat. Er noe brysom det, er han ikke gæren? Og selv om han ikke var, så tar han jo partiet ditt. Du har fått skjelven, sjef. Gjøss, alle dommer er bløte. Sjef, du har fått den store skjelven. Pass opp så du ikke driter ut på en folk og melder deg selv. Finga vekk fra skyteren! Her kjører den liten inn i lomma. All right. Så er det kulig. Kan henne ljuger du for meg? Kan henne ikke? Bli hjemme noen der. Skal bli. Samme for meg. Og når jeg sier hjemme, så mener jeg hjemme. Blir jeg nødt for å leite deg opp, så blir du helst det stundet jeg finner deg. Kom, er du klar? På gjensyn. Han er godt. La oss ikke bli her. Jeg visste at han kom for noe grusomt. Kommer han igjen? Jeg vet ikke.
Hvem er han, Gans? Hvis jeg sa deg hvem han var, drepte han meg. Det vil si hvis han fikk snusen i det. Så ikke si det? Jo! Si det, William. Jeg var med en gjeng en gang som brøt opp et pengeskap. Jeg så et mord, og Tråkk Estrella gjorde det. Hvis det kom ut, ble det stolen for meg og for ham. Derfor var han her i dag. Nei, det er ikke sant. Han bare skremmer deg, barn. Ja, Gide, vær så vel. Jeg sier det fordi jeg har holdt tett med det for lenge. Jeg går til helvete hvis jeg blir sittende og stirre på den døren der i evighet og vente. På Tråkk og hans maskinpistol. På politiet med arrestorden sin. Jeg går til helvete, sier jeg. Dit går jeg likevel. Til helvete. Hva jeg gjør, så er Romania dømt som morder. Dø mens jeg satt her og døde langsomt. Dø for det som Tråkk Estrella gjorde mens jeg så på. Jeg kunne redde ham. Jeg som satt her og lot mannen dø i stedet for meg fordi jeg ville leve. Er dette liv? Jeg orker ikke mer. Bedre om jeg røver alt og får en slutt på det. Gass, det er ikke sant. Hvis jeg døde, tok jeg en eller annen jævel med meg ned. Altså godt for noe. Min sønn, du er gal. Tenk om noen hørte deg. Så la dem høre. Jeg har levd for lenge, alltid lang med spøkelser. Har løyet for lenge. Hvis du hindrer meg å si sannheten! Til helvete med hele verden. Jeg vil ikke dø. Jeg burde ha forstått. Jeg syntes du var vram og hårgat. Så har du kun et barn, min sønn. Merket. Men såret kunne ha vært leget. Alle mennesker forbryter seg. De fleste i det skjulte. Mange bærer like tungt som du. De går i gaten og kjøper, selger. Men en blodrød flekk vil spre seg, smitte av på deres indre kledebånd og gå i kjød og forbrenne levende. Alene er du ikke. I dette er jeg helt alene. Ja, hvis du tror som verden. Bare den som plutselig dør bør hevnes. Tenk på alle dem hvis hjertet blir forgiftet. Usynlig. Dråpe etter dråpe, dag for dag. Til de har tålt den gift de kan og dør. Deres død vil ingen noensinne hevne. Så lenge vi er unge har vi tiltro til det synlige. Når vi blir gamle, vet vi at det synlige er skrift på vann og spor i sand. Det gives ingen skyld her under himmelen. Liksom der ingen himmel er før menneskene tror på den. Ingen jord før menneskene ser den i det de sier, dette er jorden. Så sier vi at dette er jorden. Jeg er skyldig her. Skyldig. Dog, du har ingen skyld før det blir kjent. Det står til deg. Som film glir dagen forbi. Ja, lik en lang beskrevet rull. Et innbilt slør som foldes ut av mørket inn i ilden og fortæres helt. Hva mennesket kan se, og bare det er til i denne skyggen. Hvorfor må du reise deg og skrike ut? Det var jeg som var der, der i slørets virvar, der i revolverblinken da en mann ble skutt. Jeg alene. Jeg er blodbestengt. Hold hånden fjernt fra det de kaller for rettferdighet. Det blinde dyr som i vanvittig sinne slygger menneskene ned i mørket. Gå forbi i taushet. La det bli glemt. Glemt. Og min sønn, vis barmhjertighet. Hvis det er sant at noen døde, er det mer enn bare skygge, og det blåser ikke bort. Det er sant. Si det hvis du må. Har du hjerte til å dø, så si det. Og la dem ta det lille som er blitt tilbake. Jeg er en feiging. Har alltid vært det. Jeg tier stille og lever. Lever om jeg så må krype.
Det er sannheten. Er det bedre, mener du, å si en løgn og leve? Ja, mitt barn. Det er bedre. Men hvis jeg måtte, tror jeg at jeg døde av det? Ja, mitt barn. Fordi du er ung. Er det grunnen? Hele grunnen? Hele grunnen. Jo, jeg vil ikke. Jeg sier altså, det hentet at du må, altså. Nei, jeg kan ikke. Det var så fælt. Jeg vil heller dø så fælt. Var det så fælt? Ja, det som gjorde at det hentet, altså. Og vær så snill, altså, ikke si det til et menneske. Du vet. Ja? Jeg kunne ikke fordra han fordi han har så stor munn. Men så la han seg bortover og tok tak rundt meg, og jeg begynte å bli helt suppe innvendig. Du vet, sånn som en blind. Ja. Og da sa jeg nei, du får ikke lov. Og så begynte jeg å skrike og sparke. Mm-hmm. Og til slutt sparket jeg høl i frontklass og den ene skoen datt av. Da slapp hun og bante og bar seg fordi han hadde lånt bilen, ikke hadde penger nok til nytt frontklass. Og til slutt så begynte hun å grine. Da syntes jeg så synd på henne at jeg lukket en forlov. Gjorde det? Og nå vil hun gifte seg. Gud, jeg har ikke hørt noe så romantisk. Yes, alt vi skal se. Unnskyld, men hva heter denne gaten? Hæ? Navnet på denne gaten. Det er ikke noen gate, det er Bakken. Takk, men den har muligens et navn. Bakken? Jeg skjønner. Jeg skal ikke plage dem. De undrer dem på hvorfor jeg spør, hva jeg tenker. Jeg er ukjent her. Hvorfor stirrer de slik på meg? Jeg er ikke den mann de tror. De har tatt feil av meg, min herre. Hæ?
Muligens ville dette av en viss likhet, men de tar feil. Jeg har et ærend her i byen. Det er tilfeldig at jeg er her. Dra til helvete. Nei, hvorfor skulle jeg forsøke å bedra dem? I Guds navn, jeg har jo papiret her i min hånd. Fremdeles. Bevisene. Jeg sier dem at forsvaret opptrådte usannsynlig listig. Satt i gang en hensynsløs hets. Skjøtte inn til et middel enn noe. Nei, unnskyld. Dette vil neppe interessere dem om forlatelse. Jeg har et ærend. Marianne, kom inn, mitt barn. Du må ikke sitte her og fryse. Om en liten stund. Ja, men du kommer til å fryse. Det trekker opp til uvær. Jeg vil ikke at han skal se at jeg gråter. Det er ikke noe annet. Skjønner det. Jeg kommer snart. Synes du sa du aldri ville komme, Stove min? Ja, men så fikk jeg snappet opp noe som fikk meg til å ombestemme meg. Samme gamle historien? Ja. Best ikke snakke om det. Hvor dro du en fra Portland? På fiske. Jeg dumpet opp i en grekerfamilie på kysten. Aristides Marinos var hans skjønne navn. Han stod og sang mens han fisket. Fikk hele havet til å kima de jævla grekersangene sine. Etterpå dro jeg til Hollywood. Hva er det veien, Vesle? Ingenting. Ingenting. Unnskyld. Og du gjør ingenting. Du er herre, må jeg si. Pass på. En søt jente. Bare barnet. Vent litt. Ja, bare litt, sa du. Nå. Det var godt. Sier ikke det. Nei, mener vel. Forsvunnet. Hokus pokus. Jævlig heldig for deg. De modelige er ille nok, men de smellvakre er livsfarlige. Nei, nå overgjør jeg. Kan jeg ikke tenke meg. Vel. Her er med henne. Elvebredden her er dessuten full av tyfusrotter. Like godt å finne seg en annen måte å dø på. Kronisk fyll skal være bra. Men dyrt. Sultehjert greier du alltid. Jeg har forsøkt. Sist jeg traff deg var du lute og lei av alt. Forbanna Gud og værmannen ville ha en slutt på det. Like ned for nå. Omtrent det samme. Hørt snakk om den tapte generasjonen? Jeg er den eneste som ordet passer på. Når staten henretter faren din, og mora di dør av sorg, og du er brennsikker på at han var uskyldig, når myndighetene i hjembyen din høflig meddeler at de betrakter det som en elskverdighet om du velvilligst flytter til et annet sted, ja, det er navlestrengen til verden hogd av dem en kjøttøks. De ba deg flytte. Det ble til det. Yes, det var pent, Anders. For å se meg etter alt spektaklet av dem tømmermenn. De visste like godt som jeg at far aldri drev å overfalle Robbing. Ja, men det. Nå ser jeg i hvert fall litt lysere på livet. Ja, jeg så henne, jeg også. Det er ikke et skjørt jeg tenker på. Neida. Der vestpå fikk jeg snappet opp noe. En eller annen professor har tatt saken opp igjen og funnet nye momenter. Jeg fikk ikke tak i noen hadde skrevet der borte, så jeg slo meg just over. Hva for noe? Vintertorden der? Ja, eller Gud Fader som slår på sin lille stormklokke. Kanskje for å få kynne at en ny samfunnsorden er i kommet. Eller kanskje det begynner å regne kaffe og smultringer? Eller kanskje det begynner å regne? Det er mest sannsynlig. Ja. Nok om det. Jeg har funnet professor Habhauses redegjørelse i Romania-saken. Jeg tror han har fått tak i en tråd. Jeg skulle ha god lyst til å følge den tråden. Undersøke litt på egen hånd. Ja. Litt på vei jeg er kommet. Tråden har ført meg til en leiegården der bak rua. Det er derfor du finner meg her. De lar jeg aldri komme noe vei med dem, jo. Jeg har sagt det før. Jeg vet det. Staten har ikke råd til å innrømme at den har tatt feil, ser du. Særlig fordi det har vært så mye bråk om saken. Så av samfunnsmessige hensyn har staten rett, og faren din brøt seg ned i pengeskapet. Likevel er det noe som heter bevis. Det er noe du kan kjøpe. For øyeblikket tror jeg du kan få kjøpt hva som helst for penger. Og så liv, ære, dyd, berømmelse, offentlige stillinger, ekteskapelig kjærlighet og rettferdighet i lange baner. Skaff deg penger, så får du rettferdighet.
Vitneprov for, vitneprov mot, billig salg i år. Jeg vet alt det der. Ja, nettopp. Dette hendte ikke deg. De lot deg beholde navnet ditt og bo hvor hen du ville. Den arv de etterlot meg er en røst. Fars røst som skriker opp av jorden, opp av kalken som de stuet ham i. Stolen? Den elektriske dreper ikke, som du vet. Man sløyer dem med raske snitt av kniven i et dissekeringsrom til blodet spruter. Mannen var i live. Han så i kalket grav med ham. For Guds skyld, ikke etterlatt et grann. Kort prosess, en kjemisk en, og han er ekspedert til evigheten. Mannen som de likviderte var min far. Og så min mor. Jeg skal si at kommunal begravelse er billig. Fort og billig, god forretning. Ut av huset, ned i jorda, kjøtter, kjæring. Stopp! Litt Romania-yngel er vist glemt. Noe kravler smått omkring, noe som han påstår er en sønn. Ja, så la ham krepere sammen med sin mor. Men hvorfor ikke? Altså, få ham ut av byen, gutter. Få ham ut, og gjør ikke for forsiktig. Kanskje kommer han tilbake ved den Jesus som de tror på. Jeg skal komme igjen og henge råttenskapen godt om halsen på de skyldige. Så får jeg kanskje sove. Kanskje leve til og med. Så du mener at hun må? Ja. Ja. Det gir meg ikke fred. Jeg har forsøkt å leve, glemme det, men jeg er brennemerket like inn i innvollene. Jeg må vite hvem som gjorde det. Og få dem til å se til syne skoller øynene. Og få dem til å vedstå seg det helt til tungen hovner opp av å fortelle hvor fordømt de løy. Hei! Har dere sett noen jenter gå forbi her? Noen jenter? Har vi sett noen jenter? Nei. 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 Ingen jenter. Nei, da har ikke rett å gjøre det. Ålreit! Fanke nå! Samme hva seg er nødt for å bli kvitten. Nødt for å være så inn i hule heiteste. Vil man felle sulamitten skal med fattigkassa nå, da ingen tar seg arbeid? Pørken gjør bare det de store gutta sier. Og de store gutta, det er borgermesteren. Og han har hørt denne kassa en gang for mye. Ach, de suger oss ut sånn her. Det er bare en ny måte å suge oss ut på. Må ikke snakke sånn. Borgermesteren er en bra mann. Han har bare ikke noe forstand på musikk sånn. Hvorfor skulle ikke du tjene til en mappetta på gata? Når kjekskompaniet sperrer hele åttende gata med reklame. Gjør borgermesteren noe da? Nei, da kommer purken og slår deg i huet med kølla si hvis du prøver å gå over. Har du nikkel? Rev var full av penger, så holder du. Ikke noe nikkel! Ikke noe rettigheter. Fanken! Har jeg vekk fra offentlig anlegg, mann! I morgen begynner jeg å riste kastanjer. Fin liten jente, denne maskinen. Kosta flesk. Og to nye melodier som jeg bare har spilt noen ganger. Hør på denne. Bare 14 dager siden de spilte den på kino. Flink gutt, denne går rett i beina på deg. Ikke noe mer penger!
Bekkben. Jeg er ikke på gata nå lenger. Bekkben, sa jeg. Det er siste gangen vi spiller farvel til Pianoland. Det blir farvel til mer enn Pianoland hvis jeg hører deg sveive på den en gang til. Ja vel. Det tør dæven ikke sitte kjekskompani. Fruen, de har solgt epler i distriktet mitt i lengre tid, og jeg har ikke sagt noe om dem. Det er lov å selge epler. Pass dem litt tid. Hva gjør de her? Oh, ja, så nå. Er det det? Så triller du denne kattemusikken din dit den hører hjemme, og ikke et mjev mer. Unnskyld, kaptein. Hva er i vei med musikken? Ikke noen ting, herr admiral. Vi hadde liksom en liten fest her. Ja, visst hadde dere det. Vær så snill, konstabel. Vi vil så gjerne danse. Tett i gang, bare dans. Men vi må ha musikk. Beklager. Ikke noe å gjøre med det. Må jeg få lov til å presentere et perfekt eksemplar av en kapitalistisk undertrykker? I dette landet, hvor musikken skulle være fri som lufta og all kunst oppmuntres, der opptrer en av pengesekkenes lakeier og hindrer de fattige som skyldige gleder. Ja. Vi går ikke i teatret. Hvorfor ikke? Vi har ikke råd. Vi går ikke i nattklubbene hvor nakne kvinner danser og musikken drypper fra saksofonene. Hvorfor ikke? Vi har ikke råd. Men vi kunne i hvert fall få lov til å danse til lirekassemusikk på Elvebredden. Det er ulovlig. Etter hvilken lov? Jeg utfordrer dem til å si oss. Hvilken menneskelig eller guddommelig lov eller forordning blir krenket av denne tilfeldige fornøyelsen? Ingen, sier jeg. Ingen. Et nykk av øvrigheten som skulle tjene oss. Kom ned og hold kjeft. Til hvilken lov sier jeg beordrer du meg til å holde kjeft? Det vet de godt. De taler uten flagg. Her er flagget. De forenete staters flagg som skulle garantere menneskerettighetene. Rettigheter som nå blir kneblet av rettigheter. Ikke drøv med noe lure. Jeg har merket meg den før. De holder ikke noe tale. Så jeg peller dem ned her. Et lite øyeblikk, herr betjent. Det hersker en viss meningsforskjell enda blant jurister angående politimaktens konvite når det gjelder opprettholdelsen av ro og orden i uventede, men mindre viktige omstendigheter.
men en overveiende del av fagfolk vil utvilsomt begunstige tiltalte i hvilken som helst likevektig rettssal og støtte hans krav om å bli hørt. Hvem er de? Min herre, jeg er ikke vant til å svare på den slags spørsmål. Kjenner du meg jo ikke? Jeg er dommer med en viss anseelse. Ikke her i byen, men i en annen by med tilsvarende lover. Kanskje jeg forstår dem bedre i den byen de kommer fra. Jeg forstår ikke et kløyva ord. Jeg vil ikke ha noe bråk her. Men hvis de er ute etter bråk, så skal de få det. Grundig! Jeg er ikke ute etter bråk. Men jeg blir her jeg er. Nei, jeg... Det er for deres egen skyld. Jeg ber om det. Tro de meg. Ikke for å opprettholde respekten for lov og rett. Vær vennlige mot dem hvis deres trusler er barnaktige. Vær forståelsesfull. For det minste hårde ord de har sagt vil komme tilbake til dem om natten. Vende tilbake som et tusentall i skrik. Hva de enn har sagt eller gjort, la dem gå hver til sitt i fred. Det er bedre slik enn at de senere, når de er døde, skal komme til dem med bedende øyne og strekke sine hender ut og fingre koldt ved deres hjerte. Jeg har vært hårdere enn de er. Jeg har sendt mennesker ned gjennom den lange korridor inn i det blendende lys og det blinde mørket. Og det var riktig at jeg gjorde det. Jeg har vært en rettskaffen dommer. De er løgnere, alle sammen. Løgnere! Jøssen, han, de er jo spennende gærne, mann. Ja! Hva sier politiet? Hvis det løgnere, de kom til meg med sine lomske løgner. Tror du det jeg aner med å gjøre enn å høre på en kav gærne? No! Nei! Jeg skal ikke skamme deg. Hva skal skamme meg for? Hva er egentlig som foregår her? Hvor i helvete er dere kommet fra alle sammen? Bare tråkk på den. Det er riktig. Tråkk på de fattige og vergeløse. Ja, hør her, sjef. Det er ikke nødvendig å tråkke på fyren. Det var dette for noe tull, da. Jeg har ikke tråkket på noe som helst. Ja, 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 ja. La purken få en sjanse. Det er ikke lett å være lovens vokter. Tenk på alt han gjør for oss. Tar knekken på forbrytelsen. Ingen ønsker å bli plyndret eller plaffet ned i senga, va? Jøss, hvor er det du har det verst her nå? Det må være kapitalist! Nyplukket og friske blir de sendt fra Irland. Varig svekket knapp forstand er en betingelse, en hovedgrunn. Kommer du fra Irland, kjære broder? Kommer du fra? Kjære broder, la meg si det som det er. Jeg ønsker at jeg var fra Erinsøy og kunne skryte av en nobel slekt. Litt temmende blod! Men det slemme ved å stå i politiet er dessverre at det går til hjernen. Selve hovedhjernen etes opp. Se, venner, denne svulmende atlet som for oss står. Så pisk. Hva finnes det når skallen sages over for den siste inspeksjon? En håndfull lommerusk, formoder jeg, som utgjør alt han har å tenke med i dag. Hipp, hipp, hurra! Å, ja, så nå! Mitt emne får de døve til å høre og de stumme til å tale. Dog tilgi når jeg sier det var taktløst å forstyrre en betjent, en enkel mann med enkel smak, som lett forvirres av en innfløkt sak. På hjemme vil han kanskje tenke, hvis han nå kan tenke, at han her har fått sin politibukse ertet av seg, og i raseri når dette demre for ham kanskje smeller til sin kone midt i trynet. Takk! Nå tenker jeg det begynner å bli nok for deg også. Herr professor! La meg få lov å si at jeg synes de har klart den affæren temmelig spett helt fra begynnelsen av. La oss spare! De burde godt løs, vær med litt mer finfølelse. Fløyelshandsken, hånden av jern, hvis de skjønner hva jeg mener. Da tett igjen det hølet du har midt i trynet. Min herre, intet mindre enn en uforbeholden unnskyldning for den siste uttalelse vi stiller meg til freds. Kamerat, jeg har en gammel regning å gjøre opp med slike betjenter. Jøss, for noen tosker og tjukkskaller. Og du er vel den tjukkeste tjukkskalle som noensinne har gått seg plattfot. Så du vil ha en unnskyldning, du? Jeg skal slå en unnskyldning tvers igjennom huet på deg. Ha deg vekk! Kom dere vekk herfra, alle sammen! Vekk med dere! Hva er det dere tenker på? Opptøyer, eller hva? Heisan, nå kommer han seg. Det er politi i god gammel form. Først hisse opp folk, og så gir dem skylda. Vil det ikke være noe hyggelig om jeg bestemte meg til å la en eller annen få en smell? Kom dere vekk!
Må en mann dø? Ja, må en mann absolutt dø til beste for de mange, så gjør ikke dem selv til dødens redskap, hvis de ikke har lyst til å sovne inn og straks våkne gråtende. Nei, nei, det nytter ikke det ringeste at man representerer loven. Dette følsomme organ som kalles hjernen vil ikke tåle påkjenning. Få ham hit inn, fort. Hva mener du, min sønn? Dommeren, pokker da. Er dette dommer Gold? Hvem tror du ellers det er? Han er sprø som et stykke flapper og forteller alt i all enhver. Få ham hit inn. Har de lyst til å komme inn, min herre? De vil forstå meg. Vi gamle mennesker vet hvor forsiktig vi må røre ved disse tingene. Sant nok, min herre. Det var alltid min måte. Altid. Det var man kunne fortelle dem. Det var man kunne fortelle dem der hvor man kjenner meg. Men endog i meg gives det anger. Endog i meg ville de ha trodd det. Jeg tror ingen av oss er fri for anger. Ingen av oss. Jeg skulle ønske det var sant. Jeg skulle ønske jeg kunne tro det var sant. Kom, la oss gå inn, min herre. Det kommer til å falle sludd. Ja, la oss gå inn. Strein. Bor du her i nærheten? Du trodde hvis jeg mente det. Det må vente på meg her. Jeg hadde glemt det hele. Så fikk vi fjøset fullt av vinter. Hvis du går inn. Jeg venter her til det har gitt seg. Jeg løy. Jeg mente det. Jeg mente deg, jeg sa det. Du er vel englebarn for noen, og de venter på deg? Ja, jeg vil gå. Og be dem, når du kommer inn i varmen midt blant dere som er glad i hverandre, og din moder iler til og kysser skatten sin, så be dem holde på med det så lenge det er mulig. Tro det er en trygg og vennlig verden. Jesus finner sine lam og bærer dem i hjertet. En gang så jeg noen lam som Jesus hadde glemt. Ønsker de en sannhet, sier de denne. Ingenting er trygt i dette landet, bortsett fra at du kan være trygg på at det blir kaldt om vinteren, og trygg på at du en gang dør på denne jord. Jeg har ingen mor, og vi er jøder. Da vet du noe om det. Ja. Får du mat nok? Ikke alltid. Hva tror du på? Ingenting. Hvorfor ikke? Hvordan er det mulig? Lett nok, hvis du er en tosk. I bøker ser du ordene. Ære står det. Frihet. Heltemot og evig kjærlighet. Slik står det på papir. Det er godt å ha dem der. De finnes ikke annensteds. Hva er det som gjør deg så vondt? Bare det at de ikke finnes annensteds. Skal jeg gå med deg? Hvorhen? Dit du skal. Jøss. Det er med et nydelig fjols. Hva fikk deg til å si noe slikt? Jeg vet ikke. Hvis du har et hjem, så bli der. Jeg ber ikke om noe. Jeg venter meg til det. Ikke be om noe, bare ta hva jeg kan få og pigge av. Og hvis jeg falt for deg, passer meg, så blir det bare nøden. Jeg blir med deg, hvor du vil. Hva vet du om jeg elsker? Men hvordan kunne du vel det?
Har du noensinne hatt en mann? Nei. Men jeg vet hva det er. Hva heter du? Mio. Hva heter du? Mirianne. Det er ikke noe navn. Men Mio er heller ikke noe navn. M-I-O er ikke noe navn. Det kommer av Bartolomeo. Mor heter Miriam. Derfor ble jeg kalt for Mirianne. Det betyr lille Miriam. Ja. Hvis jeg hadde hatt en drøm, en halv enn bare, ja, da skulle vi ha delt den. Ingenting har jeg. For denne jord kommer rullende fra kaos, ild og stein og avlet ormer, blinde ormer, dryppende av gift. Og disse blinde ormer fanget inn min far og drepte ham. Han merket meg som slangeengel. Og far, som var et menneske slik mennesker kan være om guder hadde blitt til menn, ham drepte de. Bestandig ville de drepe alle dem som ligner ham. Ja, like til vår sol er avkjølt til en rolig masse. Men blodet synger i meg nå fordi at du er her. Kroppen snur og snur seg som om du var solen selv. Av mine hender vil jeg flette deg i et lite hus. Der kan en drøm få bo. Ved Gud, jeg har nok bruk for både drøm og hus. Mio, du gjør bare narr av meg. Ormene gjør narr. Jeg sier deg at det er død ved meg, og du er bare barnet. Jeg er helt alene. Alt forrykt av hat og lengsel. Skal jeg la deg elske meg, til gjengjeld elske deg? Hva så? Hva pokker tror du henne siden? Noe helt forferdelig. Kjærlighet på pinne. Leke far og mor. Jeg har sett for mye av det. Er det meningen at vi skal bo i dette huset som du mystisk laget ut i luften? Å, Mio. Mio. Blant alle ødemarker og forlatte steder som får mørke etter sol og solskinn etter mørke, må det finnes et lite sted bestemt for deg og meg. Nei. Så gå nå. Jeg er bare en du sover leiegården. Det er ikke mer å si om det. Mirianne? Ja. Jøs, jente. Forklarelsen på bjerget var ingenting mot fjeset ditt. Det lyser innenfra. En gjennomsiktig skål sitrende av ild. En blomst i brand. Slik er det. Så skal du drikke denne ilden, ikke la den synke. Rundt ditt hode brenner nå en glorie. Den skal brenne der for evig. Dette kan jeg gi deg. Hvorfor snakket du til meg da du så meg første gangen? Jeg visste det alt. Jeg kom tilbake fordi jeg måtte se deg en gang til. Aldri. Aldri, aldri, selv om jeg ble trampet på og øynene ble revet ut, vil jeg gjøre vondt mot deg. Ta meg med deg, Mio. La dem søke etter oss. Om noen gjør deg, vi langt herfra. Da jeg var 4 år, gikk vi inn en jernport, mor og jeg. Besøkte far i fengselet. Han sto i dødscellen og rakte hånden gjennom gitteret og sa: Kjære Mio, jeg har bare ett å gi deg. Jeg er glad i deg. Jeg selv etter døden vil jeg være det. Og Mio, prøv å være glad i meg når dette grusomme går opp for deg, og du forstår at du må leve som foraktet mann på grunn av meg. Den natten ble han ført av sted av vakten. Han som går i flomlys, lyser en måneskinn. Ført av sted med klærne sprettet opp og hodet nybarbert og rede for elektrisk stol. Og regn og sludd som faller kaldt i kveld på ansiktet og hendene, vil finne mannen gravlagt under 13 år av leire derimellom fengselsmuren. Ligg stille, kjære far, og hvil deg. Jeg har ikke glemt. Og glemte jeg, gid jeg lå dø som deg. Ingen annen kjærlighet. Ingen tid som leger.
Ingen gyllene solår skal få narret meg fra stien, den jeg går for å få renset navnet ditt, før jeg har tak på disse rottene, eller sover trygt som deg. Nei, elsk en annen, slik at barna dine får et fjes som staten liker. Mitt er påtrykt søppel. Mio, hva heter han, din far? Bartolomeo Romagna. Jeg skammer meg slett ikke over det. Hvorfor er du kommet hit? Fordi jeg aldri noen gang har hatt et hjem. Fordi jeg er et skrik ifra en grav, og alle veier som kan hevne ham er mine. Ja, men Mio, hvorfor er du kommet hit? Hvorfor hit? Det kan jeg ikke si. Nei, men en eller annen her i nærheten som bor her, som du vil treffe, som du vil spørre. Hvem har sagt det? Han heter Gath. Gath Estras. Men hvem er du da? Du ser til at du vet en del om meg. Hvem har bedt deg si det? Du sa at det var død ved deg. Ja, men nærmere enn du vil tro. La det være. La det være som det er. Er du først i sikkerhet, så glem at du har vært her. Tenk ikke på det. Glem veien hit. Gå før du blir oppdaget. Fortell meg hvorfor. Nei, jeg er glad i deg. Derfor kan jeg ikke si det. Og jeg kan aldri se deg. Jeg går hvor jeg vil. Du tror kanskje det er litt for meg å sende deg av sted. Hvor kan jeg finne deg hvis jeg vil treffe deg? Nei, nei, det blir døden for deg. Se nå. Etter. Ja, fint. Bare se nå. Banna bein trakk. Du vil komme til å takke meg fordi jeg holdt deg utenfor å vekke. Har sett usynvisk og nedenom fordi de trodde de var nødt for å plaffe ned et par stykker. Og så noen tell. Og så et dusin tell. Du kan ikke greie alt. Bli bare mere. Kan ikke kvitte dem alle vittner. For hver jævel du skreller hua har venner. All right, jeg sa det var fint. De kommer til å finne denne dommen. Og en døv er faenløs. Jeg vil ikke være blandet bort i det. Heller ikke du, men så... Er du ferdig? Just det. All right. Så hør her. Du og jeg er altså ferdige. Jeg vil ikke se deg mer. Ja, så? Stemmer. Vi er ferdige. Synes jeg har hørt den før. Like etter å være noen som døde. Er det det du vil? Du kan stikke av. Jeg vil ikke se deg mer. Det kan du banne på, jeg skal. Håper du ikke tar det gærlig opp. Jeg tror jeg kjenner etter hva du har i lomma. Greit å vite før jeg vender ryggen til deg. Ikke at jeg tror det om det. Men du vet hvordan det er. Morna, tråkk. Morna. Skal ikke plappere. Bør ikke være redd for det. Det vet jeg. Hvor vet du om det er? Den veien, Mio, fort deg! En eller annen nettopp et skutt. Han falt i elva, fyren som plaffet ned løpet av bakken. Kom igjen. Strømmen går strid rundt pynten, du ser ham ikke mer. Her omkring kunne en stakkare lenge livsforsikrelse. Løs og lett er å kvitte seg med en fyr. Første gang jeg har sett det. Alt var planlagt på forhånd. Hva har du tenkt å gjøre nå? Nei, en liten sak jeg vil fikse her i nærheten. Jeg vil
ikke best du får det ut av huet. Nei. Trenger du hjelp? Ja, hvis jeg gjør det, skal jeg spørre deg først, men jeg tok noen vits i det, så få deg utenfor og vær forsiktig. Vel, vel. Morgen, ja. Morgen, Kær. Han fløt med ansiktet opp. Han er vel snart halvveis over til øya, nå så stri som strømmen går. Jøs, så kaldt det her. Vel. Jeg husker da jeg kom til siste ord som Talmud sier. Jeg var 50 år, og tiden inn til å spørre hva jeg hadde lært. Jeg spurte selv, og ga meg selv et svar. I hele Talmud fantes bare navn og intet annet. Navn på tingene slik skrevet ned for at vi kunne nevne dem ved disse navn, og vandre uten frykt blant kjente ting. Og siden har jeg lest i 20 år. Rom er tid. Hva som var, er nu. Morgendagens mennesker er til i dag for dem i går. Og alle ting som var og er og blir, er til både i går, i morgen og i dag. Men betyr det ikke stort når du er ung, så husk det likevel. Når du blir gammel, vender det tilbake og betyr nok mer. Forlatelse, jeg lyttet efter noe. Det spiller liten rolle. En unyttig visdom. Den er alt jeg har, men likevel unyttig. Kanskje finnes ikke tid. Det er bare vi som er blitt gamle. Hva heter han? Hvem? Da vi var unge og vi lyttet efter fottrinn, hadde vi et navn på dem. Han sover. Han må få sove her i hele natt. I morgen tidlig kan vi la dem vite det. Det er lurt ikke å si et ord, og la ham selv få finne veien hjem. Hvordan kom han hit? Han greier det. Han er ikke mer gæren. Hvis han våkner, får vi hysje på ham, og så kvitter oss med ham i morgen. Det er sikkert noen som plukker han opp. Hvordan har det seg at jeg ved livets slutt er havnet her på bunnen av et hus som dette? Nei, spar oss for sånt evighetssnakk nå. Nå vel, vi sier altså ingenting? Nei, ingenting. Gav, ikke noe sted i hele byen. Ikke ett er farligere enn her i aften og i morgen. Kan hende, men hva da? Hvis du snek deg ut og gjemte deg et sted hvor ikke tråkk fikk tak i deg. Ja, hva i helse ikke er vitsen? Hvorfor tror du jeg har murt meg inne her?
fordi jeg er så glad i dette hjem, kjære hjem. Så jeg gikk rundt hjørnet, var det siste gang jeg gikk rundt hjørnet. Ja, likevel blir du her, så finner de deg her. Og Tråkk vil komme igjen, og verre ting enn det. Vil jeg skal plattes ned? Nei. Det finnes ingen utvei. Vi får vente. Ta det som det kommer. Hush! Dere vekker ham. Min skyld. Han rører på seg alt. Nei. Sitt ned. Bli rolig, sitt ned. Jeg frykter at de alt er klart å gjøre aften vanskelig nok for dere. Og mange takk for all den vennlighet jeg har blitt vist. Jeg har vært syk. Jeg vet det nok. Min herre, føler du den bedre? Jeg er helt restituert, takk. Jeg håper at jeg nå skal klare meg fortreffelig, og jeg vil gjerne lønne dem for deres gjestfrihet. For øyeblikket er jeg et slett beslått. Min herre, min bestyrtelse er stor. I sannhet stor. Ikke bare av pekuniær art. Jeg må tilstå at min hukommelse er skrøpelig. Hvordan jeg kom hit, hvordan vi ble kjent, og hva vi har samtalt om. Jeg husker ikke. Mitt navn er Gaunt. Dommer Gaunt. Et navn i lengre tid bekjent i strafferetten, og alldeles ikke uten heder. Mitt navn er Estras. Dette er min sønn Garth. Og Mirianne, en datter som jeg fikk i moden alder. Jeg gleder meg å treffe dem. Estras? Garth Estras? Et uvanlig navn. Senest nevnt forbundet med en sak. En sak jeg kjente til. Ja, det er neppe samme mann. Så et usedvanlig navn. Som sagt, min herre, hvorledes jeg kom i det, det vet jeg ikke. Stund om hender ikke slike ting tilfellige. Vi fant dem like utenfor og førte dem inn hit. Hjernen kan bli overtrett og gå i stå, selv om man sverger på at man er sunn og frisk. Min herre, på mitt æresord, jeg aner ikke hvorfor jeg er kommet hit. Jeg kan sikkert forestille dem hvor usedvanlig pinlig nå for meg å måtte spørre efter veien hjem og hvor jeg er. Da må jeg spørre. Dette er New York City. I alle fall en del av den. Ikke beste del, formoder jeg. Nei. Ikke beste del. Nei, ikke nettopp det. Og de heter Garth Estras. Ja. Min herre. Jeg er dem dypt takknemlig hvis de vil forklare for en gammel mann i hvilken retning han skal gå. Jeg skal gjerne vise veien. Jeg tror det er klokst til å vente litt, om jeg får dømme om det. Å dømme er nok mitt gebet, tilfelligvis. Både på den ene og på den andre måten. Når jeg tilgir meg, når jeg må innrømme at jeg finner dette sted og denne min forlegenhet en smule ubehagen. Jeg tviler ikke på det, men jeg tror likevel det er lurest til å bli. Det er neppe klokt av dem å svare meg så lettvint som de gjør. De har sett meg syk og nedbrutt og trekker det for slutninger av dem. De får gjøre som de vil. Utvilsomt vil man få opplysninger et sted i nærheten. Ja, på stasjonen hvis de orker gå så langt. Ja, jeg har spasert i lengre tid og dømme efter mine sko. Derfor kom jeg. Derfor kom... Det samme kan det være. Jeg husker... Jeg husket, og så ble det borte. Professor Hobhouse, var det navnet, skrev noe tøv om dem.
og fikk det trykt over hele første siden. La meg si det siden jeg nå en gang er her. Det er det rene oppspill. Han har ingenting å bygge på. Det han skriver i avisen nå om dette vitneprov de kunne gitt, det visste jeg alt en gang. Jeg kunne sant nok stemnet dem, men saken var jo klar. Romania var kjent skyldig, og det var intet nytt å føye til fra noen kant. Det er ikke enkelt å gi avkall på et aktet navn. Man har ervervet seg i statens tjeneste i løpet av et alt halvt århundre. Jeg kan rokke selv den sunneste forstand. Og derfor ber jeg dem om ikke å si et ord om min visitt hos dem. Jeg skal ikke si et ord. Og heller ikke vi. Nå vel, så får jeg skynde meg. Hvis de vil vise vei for meg, så foreslår jeg at vi går. Med fornøyelse. Ja, ja, ja. Jeg skal nok lukke opp. Ja, gjør det. Nå? Kan jeg få komme inn? Ja, hva gjelder det? Det er sent, og jeg er opptatt. Ja. Jeg kunne si at jeg prøver å tjene penger til min utdannelse. Vi har gått på dørene og be om subskripsjon på magasiner. Eller, si jeg samlet på aviser. Kontant og klekkelig betaling, full diskresjon. Vi har ingenting å selge. Hva vil de egentlig? Mine herrer, unnskyld meg. Mitt ærende er et høyst uvanlig. Jeg måtte prate litt omkring til jeg fikk peiling. De heter Estras, ble det sagt på gaten. Hva vil de? Stemmer det? Ja. Vel, kort og godt. Jeg er sønn av en som ble drept i New England for en tid tilbake. Beskyldt for å ha gjort et innbrudd i et pengeskap. De er Garth Estras, har jeg hørt. Hvis man skal tro på hva avisen skriver, har de et visst kjennskap til forbrytelsen. Deres vitneprov vil kanskje kunne fri min far for skyld i mordet. Ja, de mener kanskje at det ikke raker dem om han var skyldig eller ikke. Kanskje vet de ingenting. Meg raker det. Ikke lite heller. Derfor spør jeg like ut. Om hva? Hva kjenner de til saken? Denne Romania. Hadde en sønn? Ja, min herre. Denne Romania, som de kaller ham, hadde en sønn. Jeg er denne sønnen. Jeg er stolt av det. Tilgi meg? Hvis de hadde hørt ham snakke, så ville de forstått hvorfor jeg er stolt, og hvorfor han umulig kunne være en forbryter. Jeg tror dem. Ved et sammentreff har også vi en tid vært opptatt av den samme sak. Takket være skriverier i avisen har vi ikke kunnet unngå det. Så fortell meg da i ett ord hva de vet. Er det for ham eller mot ham? Ja, det er alt jeg trenger vite. Min sønn vet ingenting. Nei. For avisen et rykte hisser de seg opp i tåpelig hysteri. Og hvis de er i beid på sengesla, det ljuger de ihop et slags. Slik foregikk det. En gang kjente jeg et par til stykker i en gjeng der borte. Etter mordet ble jeg huket simpelthen fordi jeg lignet noen som var sett i det de kalte mordebilen. De holdt meg en liten stund, men kunne ikke få bevist det skapte grann, av den selvfølgelige grunnen at jeg var ikke der da tingen ble begått. 12 år senere får en professor snusen i det. Han ser rødt og spør hva det kan komme at ikke jeg ble innkalt for å vitne. Han piper såpass høyt at han får bildet sitt i alle bladene. Mer vet jeg ikke. Gid jeg kunne si det mer. La meg få føye til. Jeg har lest noen ord i avisen, hva deres far har sagt i retten. Og døm efter det har de som sønn vært heldig. Hva verdensdommen var om deres far? Ikke mange mener det, men det er sant. Jeg takker dem. Er dette alt jeg kan få vite? Ja. Alt jeg vet om det. De som sitter i den indre sirkel og fordeler mordene, er flinke til å skjule sine spor. Og jeg har dratt 500 mil for å stange hodet mitt i veggen. Var han uskyldig, og de vet han var det, så tro på det.
La de andre tro hva de vil. Fortell meg da, hvordan en mann kan leve. Og jeg mener leve, hvis han ikke tror at sannhet er en ild som brenner tvers igjennom alt for å bli sett. Skjønt det tar tid. All verdens tid. Så lenge jeg kan stå på bena og har pust igjen i kroppen, vil jeg være litt av denne ilden. Hele livet mitt går ut på det. Så la det være slik. Man lever som man må. Annet vis å leve på for meg er ikke mulig. Min far har gitt meg dette. Så. Dog er det sant at marken som vi går på er blitt hår av sammentrampet blod og ben fra dem som dør uskyldig. Ingen rett til land og liv. Selv ikke deres liv er bygget på en annen grunn enn mord og vold fra litt tilbake. Det ble i sannhet noe av en ild som skulle brenne ned all verdens feil og synd. Så la det brenne ned, alt sammen! Det krever store ting av verden i begynnelsen. Så mindre. Så enda mindre. Vi krever sannhet og rettferdighet. Men sannhet er en ukjent ting, selv i de minste saker. Og rettferdighet. Hvem har sett den praktisert? De elsket deres far. Det samme kunne jeg ha gjort. Hvert ord han sa i retten var så fint og elskelig. Mener de å si at Bartolomeo Romagna var uskyldig? Ta de feil. Han var skyldig. Det kan jeg forsikre dem. Så, det vil de forsikre meg. De lyver så gebisse skrangler hvem de nå enn er. Min far ble myrdet. Hør! Han ble kjent skyldig efter den omhyggeligste saksbehandling. Og han fikk anledning til å prove sin uskyldighet. Anledning? Når retten slutter seg til massehysteriet, og juryen trer sammen forutinntatt i den ene hensikt å ta knekken på en utlending og anarkist, er saksbehandlingen kan hende svært omhyggelig. Men mord i alle fall. Det burde han ha tenkt på før han utgjør blod. Han? Min herre, jeg beklager, men jeg vet så alt for godt at han var skyldig. Hvem er de? Hvordan vet de det? Jeg har gjennomgått papirene fra først til sist. Ja, alt om saken og dette etterspill. Blant disse millioner ord finnes ikke ett fornuftig argument som kan bevise mannens skyld. Og de selv, er de så helt upartisk? Hvem er de? Denne herren her har kommet hit av samme grunn som de. Nemlig for å tale med min sønn og spørre ham hva grunnen er til dette snakk om gjenopptakelse av saken. Jeg gav ham samme svar som de har fått. Dommeren i saken var nok yngre, men han lignet dem. Er de han? Ja. Ja, rettsbelæringen. Jeg satt som barn og hørte stemmen deres. Er de dommer Gaunt? Jeg er det. Så si meg, hvilket helvete kan passe for den kappeklette hykleren som leste dommen opp og løy, og visste at han løy? Ja, bare døm, og finn dem plassen deres i det helvete! Jeg forstår så godt den bitterhet man føler imot retten. Visse lover synes ubarmhjertige i praksis. For å opprettholde dem, er vi tvunget til å være ubarmhjertige. Men denne ubarmhjertighet er for maktene jeg tjener. Vennlighet? Jeg tror det. Jeg vet hvem de tjener. Men hvorfor er de her? Blant alle syssler er det bare én guddommelig. Og dømme. Derfor sørg for å dømme slik en gud kan henne ville dømme. Klar, samferdig. Og så barmhjertig loven over hodet måtte tillate dem. Uten lov og rett er menneskene bare dyr. Det er en dommers oppgave å gjøre dem til mer enn de er. Og hvis en dommer dømmer feil kun én gang, eller lar en venn få slippe lett, er bresjen der i diket. Den som dømmer opp for anarki og kaos. Det som også gir oss frihet, vel å merke innen visse grenser. Så er bresjen der, og de har slått den. Da nettopp dette.
Det fryktet jeg. Jeg var på vakt, mistenksom som en forsvarsadvokat som hegner om en tiltalsrett. Jeg gjennomgikk det hele punkt for punkt, tok akt på alle nye kommentarer, så det til sist konsentrere seg i dette ene punkt. Gard Estras, han var ikke innkalt. Der er Gard Estras. Jeg hørte på ham. Ville hans forklaring ha rettferdiggjort en gjennomtagelse av saken? Nei. Men vil ikke det? Det samme mener jeg. Det er ingen gyldig grunn til å forlange ny bevisopptagelse, selv om tiltalte fremdeles hadde sittet i sin selv. Jeg har lest papirene. Full av talemåter og spissfindigheter står de her og prøver å bevise for dem selv og meg at ingen kultivert og ansett dommer kunne avsi dødsdom over noen mann på grunn av hat. Det er nettopp hva de gjorde bakom alfernisten deres. Jeg har forsøkt å finne bevis. Og det har også de. Men har de funnet noe? Under hele saken ble det spilt komedie. Det var et avtalt spill som skulle føre juryen på avveie. Kan de bevise det? Ja, og selv om juryen ble ført på avveie, så husk at det er juryen som efter angelsaksisk tradisjon beslutter og bestemmer over skyld og uskyld. Dommeren er maktesløs i dette. De var ikke. Mer enn alle vitneprov til sammen førte deres rettsbelæring juryen på avveie. Hver partisk påstand tok de uten videre for god fisk. De destillerte giften for dem. Jeg tar min Gud til vitne på at jeg har søkt å holde livet blankt. Jeg tror jeg har formått. Jeg tror jeg har formått. Mitt navn er likevel fordunklet av den sorteste og mest forbitrete skandale noen dommer i vår tid er rammet av. Jeg vil gjøre alt jeg kan for at mitt navn skal renses for forsmedelsen. Jeg tror de vet hvor dypt jeg er blitt hatet, uten at jeg selv kan finne grunn. Er det tenkelig, nå spør jeg helt oppriktig, at de gjør meg stor urett, ikke omvendt? Det er nærmest et mirakel at pulsen deres ennå slår. Så nær har de vært døden, om de vil vite det. Og vet du, jeg kunne myrde. Det kunne også deres far. For så vidt det muligens å vente. Hør her. Han fikk en helt rettferdig død. Og han fortjente den. Har jeg gjort dem rasende ved å komme sannheten for nær? Nå føler han seg atter hjemme. Dette krypdyret. Nå snor og kroer han seg sin kappe og bestemmer hvem som skal gå opp på jorden og hvem som skal ligge under. Og forklarer og begrunner. Kobran forklarer og begrunner. Det Buddha, jeg er Gud. Et ære være for min gifttann. Og be meg hogge til. Vi burde kanskje gå. Vi skal få låne frakken min. Nei, takk. Ta den selv. Litt regn gjør ingenting. Men det er vinterregn som like snart er sne, og de har langt å gå. Takk, jeg skal nok klare meg. Nå. Jeg må få lov å sitte her litt.
Hvordan er du kommet hit? Jeg bor her. Hæ? Etternavnet mitt er Estras. Gath er min bror. Veggene er tynne, jeg har hørt alt som er sagt. Ja, jeg skal gå. Her er ikke noe å gjøre. Hvor har du noe å gjøre, da? Ingen steder. Bare best å gå. Bare gå. Gå. Mio. Hva vil du med? Kysset ditt og armene dine brenner med. Jeg vil ikke tilby noe som jeg aldri kommer til å få. Jeg kan ikke ta imot. Det sies at de en gang kommer til å lande på planetene som svever rundt oss. Og at folk vil kunne puste der. Kan hende kan jeg puste der, men ikke mer her. Det er så lite de kan ta med alle sine ord. Du var en konge sammenlignet med de andre. Jeg hørte deg og elsket stemmen din. Jeg trodde jeg hadde falt så lavt at ingenting var lavere. Men ser i kveld en avgrunn til. Det var ille nok at han ble drept uskyldig. Men hvis han virkelig var skyldig, hva da med livet mitt? Jeg, en storforbryters sønn, fortjente at de spyttet på meg. Jeg er gjennomvåt av spytt. Her på kinnene, her på hendene henger klysene de spyttet. Jeg var stolt av hendene fordi de lignet hans. Jeg sier deg at jeg har levd på det at han var helt uskyldig. Levd for å få se hans uskyld flamme opp og blinde dem. Ikke tro det, Mio, aldri. Men det var sannheten jeg ville se. Sannheten. Ikke løgnene du lett forteller til deg selv, ja, eller sier til en kvinne, eller kvinnen sier deg. For dommeren med denne kobra-kjeften sin kan likevel ha spyttet sannhet ut. Kan hende jeg er gal. For meg er dine hender alt for rene til å røre meg. Gå! Hold din dyd intakt for bakerbrudgommen. Ved satans brødbakst la han sette sine 13 små på deg. Nei. Si at du er glad i meg. Si det en gang, en eneste. Jeg skal aldri be deg si det en gang til. Så kan du få meg fullt og helt. Jeg avbryter en kjærlighetsidyll, formodig jeg. Og du er bare barnet. Husk det. Begge to. Jeg har ikke sagt det minste som kan skade deg. Nei vel, men du er søsteren min. Jeg får passe litt på deg. Hvor traff dere hverandre? Vi danset sammen. Da tror jeg nesten det er slutt på dansen. Jeg har vært glad i deg bestandig, Gath, og prøvd å hjelpe deg. Du har vært snill mot meg, så ikke ødelegg det nå. Hvordan ødelegg? Fordi jeg elsker ham. Jeg kunne ikke noe for det. Vi danset sammen, og hele verden ble forandret. Jeg ser deg i en tåke, deg og far. Hvis du ødelegger dette, kan jeg ikke leve. Jeg tror det er best du går nå. Ja. Unnskyld, frøken. Kan jeg få sove under røret i natt? Vær så snill. Ikke i natt, tror jeg. Det blir ikke flere netter på meg hvis ikke jeg blir varm nå, frøken. Så kom inn, da. Takk, frøken. Takk skal dere ha. Må vi det? Far lot ham sove der siste vinter. Bevar meg vel. Ja vel. Vel. God natt. Hvor skal du hen? Hvor? Hva rolle spiller det? Mio, jeg har lagt til siden noen penger. Det er bare noen kobberslanter, men ta dem med deg. Nei takk. Og jeg er glad i deg. Du har aldri sagt at du er glad i meg. Hvorfor skulle jeg ikke være glad i deg? Så ren og søt og pen som du er. Jeg som ikke har sett noe søtt og pent på over 10 år. Jeg er glad i deg. Hvis det kan være til noen glede for deg at jeg sier det. Det gleder ikke meg.
Så kyss meg da. Med han der, skuldrene på oss? Nei, takk. En vårdag, når det regner på planeten Merkur, hvor våren kommer ofte, der skal jeg møte deg. La oss se frem til det. Det blir en stund å vente, kanskje. Jeg vil ikke komme her til Brødrim. Jeg vil ikke bry en eneste. Og særlig ikke dommeren. Dere skjønner det. Dårlig tid de fleste. Ting skal gjøres. Tog venter og sånt. Togene kan vente. For helsikkene snart kan vente. Bare ikke jeg. Jeg er den eneste som ikke kan vente, for jeg har ikke tid. Hvem er den fyren? Det er en stakkars halvtomsing som samme tider sover her. Kom fram. Hva heter du? Den kaller meg Oke. Hva vet du? Neida. Hvor kommer du fra? Jeg har litt brød. Kryp inn i hølet ditt igjen. Hvem er du? Jeg er bare en stakkars halvtomsing som ramlet inn ved en misforståelse. Forskjellen er bare den at jeg ikke har noe brød. Hva heter du? Hva jeg heter? Theophrastus Hipsomhapp. Et virkelig nobelt navn. Hvem er den fyren? Han heter Romania. Det er sønnen. Ranger her! Dere sa dere ikke dreier med lureri. Han er nettopp kommet på grunn av tullball i avisene. Vi har ikke bedt den. Yes. Det var en nylig forsamling. Hadde bare skjedd over til noe, så hadde potten vært full, va? Dessverre er jeg redd vi ikke kommer til å se noe mer til Shadow. Nei, det ville være å be om for mye. Hvem er Shadow? Begynner du også å spørre? Shadow var null og niks, tror jeg. Han blåste bort. Det kan hende hvem som helst. Ja da. Nettopp. Hvem som helst. Hvorfor holder han meg i lomma, kjære venn? Fordi jeg fryser snørvarp. Fordi jeg har vært på gata hvor det er kaldt som i grava. Hør her, gatestras. Det står en bil oppe i gata og venter på å kjøre dommeren hjem. Vi får leien bort til byen. Er ikke nødvendig. Nei. Jeg syns det. Er det klart? Du vil ikke at dommeren skal gå? Dommeren blir kjørt dit han skal og opp til flere sjåfører. Tenk ikke på dommeren. Han blir tatt hand om. For godt. Jeg vil ikke ha noe med det å gjøre. Hold tåta på deg, musikant. Han er snørvalpen, er det beste du la bli her i natt. For moros skyld. Yes. Rundvalg var full fast. Nå venter dere gitt seg. Hver gang jeg får utrykk, får jeg 10 dager mindre å leve. Jeg sitter ned og venter. Vi ble født for tidlig.
Om 100 år vil menneskene sette fingeren på livet selv. Da kan de leve like lenge som de lyster. Vi skal dø snart. Når spiller ingen rolle. Det er hva man kaller en betinget dom. Jeg er sulten. Det er ingenting igjen. Jeg har en brødskalk. Jeg takker dem, min herre. Brød smaker meg ikke. Mine herrer, jeg er vant til annen omgang. Kanskje ikke bedre, men annerledes antrukket. Disse her er underklasse, som de vanligvis blir kalt. De og dommeren kjenner visst hverandre fra før. Jeg har vært på det her og der. Kanskje de også har truffet meg før? Kanskje det. De ville ikke fortelle meg hvor det skjedde. Du har vist ikke særlig lyst til å leve lenge. Hvis man tok vare på sin helbred, spiste lite og ikke drakk, kunne selv en gammel mann oppleve udødeligheten. Skader ikke å prøve. Jesus Kristus! Nå har han stått opp for å dø! Han er rolig, drakk! Du kjenner meg! Nei, nei, ikke gjør det. Jeg hadde ikke noe mer å gjøre. Du sa at doktoren hadde gitt deg 6 måneder til å leve i. Vel, jeg gir ikke så mye. 6 måneder hadde du fått, og så gir du deg til å plaffe ned kameratene dine for å være sikker på å leve disse lusende 6 månedene dine. Det var jeg, og for vet jeg også, fordi jeg ikke ville ta meg av dommeren som noe kjeft. Guds navn, jeg svært ikke. Gud, sa du? Hva for en Gud? Han som lot deg blåse 300 tvers gjennom meg, da jeg liksom skulle være kameraten din. Samme det, han lot meg komme på beina igjen sånn at jeg fant det. Det var ikke langt jeg kom. Men akkurat nå er det langt nok. Jeg hører det godt, selv om jeg ikke ser det. Det trengs blod i en mann for at den skal kunne overgående. Så langt kom jeg, og nå kan jeg ikke se lenger. Vis meg, vis meg. Det trengs blod i en mann. Blod renner ut for fort, alt for fort. Når jeg får 3 stykker tvert igjennom deg. Vis meg hvor den er da, idioter. Jeg vet den er her. Jeg kom frem hit. Hjelp. Hjelp meg. Gud. Gud. Jeg skal dø. Hvor kan jeg legge meg ned? Jeg bare legge meg ned. Som dere vet, sies det at gamle menn er gode dommer, fordi de er klarsynte, rolige og lidenskapsløse. Men dette er ikke tilfelle. Det er bare de unge som elsker sannheten og rettferdigheten. De gamle menn er brutale, slu, dyriske og ligger under for fikse ideer. De er kyniske i vennskap og kjærlighet, og lar seg lett bestikke og forføre av kjødets lyster. De er feige og fordervede like inn i sin sjels innerste. Jeg kjenner disse gamle menn. Hva er de igjen å tro på? Hva er de igjen å miste?
Sleskehokaler, spesialister i døtre og samlere av pikeunderbukser, oppfinnere av nattlige svenerier og spekulanter i perversjon og tilbedere av eiendom og makt. Døden er den eneste som rydder radikalt opp. Han kommer sent, men omsider sender han oldingen av sted og lar de unge slippe til. Og det var ikke for tidlig. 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 Her er en jeg hørte i går. Bakom loven lekte mor Malak. Gjemsel i sin søster stakk. Lekte far og mor. Og hvem er hvem? Så søtt da han var fem. Perleuglen ulte natten lang. Han en god så gal sin hønesang. Og hvis Gud er god og ikke så, går tiden godt. Og han leiet henne rundt i ring, og han eiet henne rundt omkring, mens han rotet opp i fjernene i hennes lille gøkerede. Den måten de ler på morer meg ikke. De burde utvikle en smule selvkontroll. Doktor! Han kommer ikke inn igjen. Doktor, sier! Fyren var død for svarte. Det var romanen også en gang. Skal ikke gå an å holde mannen under jorda? Nei! De holder seg ikke under jorda lenger. Og de holder seg ikke under vann heller. Hvorfor drepte de ham? Hold under meg. Jeg kjenner deg ikke. Og hvem er jeg da? Jeg kjenner deg, faen! Sprette meg! Du heter Romania! Tenk det! Ja, så Romania var død. Og Shadow var død. Men nå er stunden kommet da du ikke kan holde disse døde nede lenger. De har ikke lyst til å bli der nede. De sleper seg omkring med hodet skutt av og innvollene etter seg. Hundrevis av dem. En etter en kommer de. Alle du har drept. Se på døra. Se. Se på døra. Den rører på seg. Den rører på seg. Den rører på seg. Den rører på seg. Jeg vil ut herfra. Nei! Sitt pent der og vent på dem. En etter en kommer de inn gjennom døra og haler hodene sine opp av sekken du putter dem i. Og de råtne gelénene deres famler over deg. De krabber og kravler over deg. Og de ser uten øyne. Både Shadow og bankbordet med pengeskap og alle de andre. De lyser. Bare se. Se. Og jeg er den første. Jeg er den tekken for bedre folk enn deg, så bare vekk. Stille, mine herrer. Stille. Vittnen må ikke glemme at det behersker en viss etikette og vise seg sitt måtehold i rettssak. Nei, nå skal han Gud hjelpe meg svare. Stille, stille. La meg minne dem om at de utviser høflighet mot vittner. Hvilken sak plederer de? Saken mot Bartolomeo Romagna, anklaget for å møte bankbudet. Min herre, den saken er jo for lenge siden oppe avgjort. Nei, hverken oppe eller avgjort. Nei, ikke så lenge det er livet meg. Så la oss bli ferdig med den nå. Men jeg motsetter meg at saken appelleres. Jeg har motsatt meg det før, og jeg gjør det etter. Han tror han ender på filt. Hvem bruker blitz? Rettstjener, rydd salen. Mine herrer, dette er ikke noe idrettsstemme. Vi fører ikke denne saken for å underholde journalister. Stans den mannen, han er blant de innkalte. Så la han bli ført som vittne. Hva er det dere innmelder? Har de noen innvending? Innvendingen tas ikke til følge. Vi vil høre de nye vittneprov før vittne frem. Gaff, Estras. Vil vittne stille seg ved skranken? Vil dere ha meg til å gjenta meg alt er sant? Så før Tråkestrella frem. Tråkestrella. Nei, aldri. Så la Shadow komme. Han vil snakke. Du trodde han var død, men han vil stå opp og snakke. Hva vil meg? Du drepte bankbudet. Du, ja. Endelig vet jeg hvem som gjorde det. Jeg må atter forminne dem om at de utviser høflighet mot vittner. Så vet jeg endelig. Tre mann er implisert i den nye tolkningen av forbrytelsen min far ble drept for. Shadow og Tråkestrella som hovedansvarlige for mordet. Gaff som vittne. De hørte hva han sa? At Shadow drepte ham, og Shadow ville sagt at det var Tråk. La mørket sammensverge seg med djevelhynglen. Saken er fullstendig klar, selv for en lovlig rettferdsrev som dem. Og deres ord er blitt forbannelser som vinden tok. De løy! De løy! De visste dette! La meg få gå. La meg få gå. Så la meg høre. Hvorfor dømte de min far til døden? Har rettferdigheten først fått
fått utløp i en klar og heftig strøm av raseri, en hellig vrede mot en ganske alminnelig arbeider, anarkist dessuten, og hele lovens nøyeregnende maskineri er satt i gang for å bevise mannens skyld, og dommen er blitt avsagt. Så tenk dem hvilket raseri som ville ryste landets grunnvoll hvis retten rett og slett forklarte at det alt var løgn og måtte gjøres om. Rettferdigheten styres ved i stort sett av den offentlige mening. Og hvis samfunn vil bevare hva det har og fjerner anarkister like gjerne først som sist. Og våre borgerrettigheter opprettholdes kun så lenge godt folk mener vi er deres like. Den mannen de forsvarer var uheldig. Hans ulykke gikk nær sagt like meget inn på meg. Jeg er nedslått. Ganske nedbrutt. De er all for ung til å begripe helt hvor sårt det føles når de kjente ting blir borte. Og man ikke husker. Ikke husker lenger. De vil tie. Vil de? De vil ikke la det komme videre. Nei. Nei, ikke videre enn månen trekker tidevannet. Ikke videre enn telegrammene den dagen da han døde, da de dømte ham til døden, og de tikket dommen jorden rundt. Overalt hvor folk fremdeles puster og er klare over hva de høye makter gjør mot dem, skal det gjøres kjent. Jeg krever ikke mer. Det er nok. Jeg takker dem. For jeg har sagt en rekke ting en dommer aldri burde si. Bare prat i vei. Begge to. Det kommer ikke langt, det kan du skrive opp. Og du skal ordne det? Jeg skal ordne det, ja. Jeg og et par stykker til. Det kan være at jeg mistet huet for en stund, visst da. Men bare vent. Så sett i gang og la det øse ned. For hva kan dere gjøre meg? Nå hele natten står i brann fordi jeg har fått vite det jeg vet. Jeg kunne nesten ønske at en gud var til et sted. Jeg kunne nesten tro at han var til. At han lot meg komme hit og lot oss alle møtes midt i regnet, slik at jeg fikk presset dette ut av dere. For det er sagt, og jeg har hørt det. Derfor er jeg fri. Han var slik jeg trodde at han var. En rank og sann og edel mann. Selv da han gikk til en død han fikk fordi han var som han var og ikke som dere. La det øse ned. La natten spy ut ild og byen skylles bort av tidevannet. For han var en mann. Og dere kjenner jeg omsider. Derfor har jeg nå min store dag. Vel. Vi ser etter noen som kanskje holder til her. Sett en gammel mann som er litt snål av seg. De vet hvem jeg mener, de så han der ute. Jøss, nydelig forsamling de har her. Der har vi han jeg så. Hva mener de? Jo, det er han. De vil ikke si at de ikke kjente ham igjen fra bildene. Kom igjen, gamle venn. Nå skal de hjem med dem. Jeg har visst mistet veien. Jeg tror jeg har mistet veien. Skulle mene det? 500 kilometer omtrent. Men nå skal vi få dem hjem. Jeg er en meget ansett mann i min hjemby. Vi vet det. Et blikk på dem er nok, så skjønner vi det. Riktig. Ja, men, er det ikke Tråkka? Tråkk Estrella? Jo, hvordan går det, Tråkk? Takk. Slett ikke mest. Slapp ut i går, har jeg hørt. Stemmer. Står det til Tråkk? Fint. Ta det med noen nå. Ellers ryker du inn igjen. Prøver ikke på noe her i mitt distrikt. Jeg har ikke tenkt på det.
Ikke noen knalling. Ingen skyter gjemt i lomma, det rår jeg deg. Prøv å få deg jobb for en gang skyld. Ja, kanskje. Tenk på det. For finner vi kadaver langs elva, vet vi hvem vi først skal kikke etter. Kikk inn i rommet der! Jeg beskylder mannen her for mord. Trokk Estrella, han er morder. Nei, god dagen. Hakke glemt deg. Nå, hva er det for et mord du snakker om? Det var Trokk Estrella som robbet pengeskapet for 13 år tilbake. Utførte det mordet som min far fikk sy for. De husker Romania-saken. Romania var uskyldig. Trokk Estrella skyldig. I helvete, den gamle mosegrodde historien. Overbetjent, hør her. Den fyren er en kranglefant og oppvikler. Han prøvde å jekke seg opp for en halvtime siden. Han gjør narr av politiet, og så stikker han av. Jeg fleiper ikke noe. De finner en død mann i rommet ved siden av, og Estrella drepte ham. 13 år siden, og ingen kjent lukta han ennå. Jeg vil skylde mannen her for to mord. Han drepte bankbudet for lenge siden. Shadow drepte han i kveld. Bare gå inn selv og se. Bare gjør det, han er der inne, det kan dere banne på. Er det noe lik her? Ikke det jeg vet. Tenkte det. Finn på noe bedre. Skal jeg være nødt til å dra ham hit inn for å få dere til å tro det? Kan dere ikke engang lukte et mord når det har foregått like under nesa deres? Bare gå inn og se! Nei, nei, det er ingen der. Ta en kikk der inne. Ja vel. Nei, han bare driver opp. Er det noe lik her, kan jeg ikke se det. Da må de være blind! Hva er det du innbiller deg? Når du beskylder en mann for mord, er det vel best å ha et corpus delicti? Sverger at han var her. Han gikk dit inn for å dø. Det skal du få meg til å tro. Og jeg er tanta til Haile Selassie. Hva heter du for noe? Romania. Hvor har dere gjort av ham? Jeg skjønner ikke hva du mener. Hva er han babler om? Jeg sier det, jeg vet ikke. Ja, noe man har sett. Ja, fyren har fått Romania-saken helt på hjernen. Vokt kjøtthudet ditt litt nå. Ellers kan du bli blandet bort inn du også. Alle sammen her er innblandet. Alle sammen! Ja, du også! Nå har jeg blitt helt sprø. Du har bare drømt det, ikke sant? Du har drømt. Det var ingen der i virkeligheten. Du vil ha meg til å si det? Vel, så er det bare noe jeg har drømt. Ser ut som de har rett. Vi får se å komme oss av sted. Har de noe frakk? Nei, dessverre. Ja, så får de lånet min. Så kom igjen, det begynner å bli sent. Hun kan mer enn gjerne få den. Fyren er en skruløs. Hvor er det blitt av idioten med de tre hårdene om seg? Han stupte inn i gangen bortenfor, og vi lot ham ligge der. Det var flaks. For et par stykker av oss. Han slapp han, eller sang han rundt han deres? Han er død. Fint. Han er unna skyteren, lille venn. Purken er like utenfor. Best å sjøsette dette kadaver igjen. Nå satte helvete med dere! Hele skiten! Han stikker opp mot gaten der ved broen. Skynd deg, Milo! Nå er det ikke farlig fort! Han greier seg selv. Det kan du ikke mene, Gass! Du vet godt han tenker på å drepe ham, det vet du godt! Jeg tenker nok senior Romania greier sine egne saker. Men han blir jo drept! Dere løy om Shadow. Hvorfor det? Du var med i denne gjengen. For de takker Trokk, får de også takke meg. Stig går og forteller dem det. Du skylder ikke meg å ta en hensyn. Ingen vil forsvare denne Trokk som var her. Han fortjente å bli drept. Så mange ganger at ingen vil beklage at han ble det. Hans forbrytelse, den som har forfulgt og martret dem,
har altså drevet oss til vanvidd. Og et liv her nede blant kloakene, hvor veggedyr og kakkelakker skifter om å holde oss med selskap mens vi spiser muggen mat. Og kan vi synke dypere, så gjør vi det når de får sagt hva de vil si. Dessuten... Nei, jeg orker ikke snakke om det. Min far ble drept på grunn av deg. Du som kunne reddet ham. Du var med i denne gjengen. Det ser du. Sett i gang. Du skylder ikke meg å ta noe hensyn. Det er i hvert fall sikkert. Jeg vil ikke mer. Ja, du løy du også og fanget meg i fella. Johan er broren min. Jeg kunne ikke la dem få min egen bror. Nei, selvsagt ikke. Du kunne ikke det. De muntre og fordekte guder har det moro i sin himmel. Ber en mann innstendig om en gave, får han den, pluss en som gjør den første helt ubrukelig. At du kunne funnet en annen kveld å sitte ute midt i regnet. Det skulle vel så være. Hele livet har jeg ønsket bare dette. Å fortelle verden, og bevise for den, at den mannen dere drepte var like ren og redelig som 12-åringen da han sto i tempelet og talte. I dag kan jeg fortelle og bevise. Og så stikker du ditt pikeansikt mellom meg og Eden jeg har svoret for den døde. Du ber om alt for meget. Din bror får prøve sjansen. Han var villig nok til å la en uskyldig være uten noen sjanse. En som har betalt de årene din bror har fått. Dette skiller oss. Men skilt er vi i alle fall av samme mørke vind som har forenet oss. Jeg forteller hva jeg må fortelle. Dessuten er jeg ikke velsett her. Gå ikke! Du har blitt her alt for lenge. Nå venter han på deg. Er det kanskje tryggere å være her? La vinden blåse fra de fire verdens hjørner og føre oss ut i det. Elendig vær for hellig flukt, Allah Mohammed. Dette er forsammelsen, Mil. Og blir den våt? Basta? Kan du ikke gjemme det her? Gjemme meg? Hos Lucia, lirekassemannen. Akkurat nå er jeg plaget av klaustrofobi. Jeg foretrekker å dø i friluft. Du kunne være der til det blir lyst. Du bekymrer deg for meg. Skal jeg spørre ham? Nei. Ellers er det vist litt grunn til bekymring. Jeg kikket opp over gaten. Vår venn Trokk kryper sammen borte ved lagerskuren og venter. Tålmodig. Ja, jeg visste det. Her er jeg. En ung mann i en kald natt og venter bare på at det skal slutte å regne. Er det ikke bedre at du blir med inn igjen? Du glemmer klaustrofobien min. Så la meg få gå sammen med deg. Vær så snill. Hvis jeg går her ved siden av deg, tør han ikke. Han kunne være han gjorde det likevel. Vi snakker ikke samme språk, Vinjamne. Jeg får råd til deg. Kan du tilgi meg? Skulle ønske jeg var litt kjent her i distriktet. Det går sannsynligvis en sti langs elven. Ja, Shadow gikk den veien. Nå, det hadde jeg nesten glemt. Så! Her er jeg, en ung mann i en våt natt, og altså blind, plutselig nattblind på begge øynene. Bli her og snakk litt med meg. Og hvis det hender deg, nå er det min skyld. Nei, min kjære pike, slett ikke. Du advarte meg, så må jeg selv finne en utvei. Og det er som et partisjakk. Det er pussy at hvit alltid vinner og sort alltid taper. Men tenk om hvit skulle tape, ja, hva da? Da blir plutselig svart til hvit og hvit til svart. Og har makt, gjør hvit, taper det blir svarte. Tror du jeg får tid til å trekke revolver? Nei. Jeg... Jeg er sånn passelig flink til å skyte, med andre ord, en passelig skyteskive. Hvilken prosesjon. Hør! Begravelsen til Shadow skjedde slik.
først foten ned i så det hele lik. Så sørger vi elegisk våt på vers og unngår store ord hurra og æsj. Vær snill mot ham du bølge og du fisk. Spar hud og innvoller, spar mildt og lyd. Må du si sånn? Ja, men kjære deg, nå må jo synge mest over avdøde. Stel over Shadow. Skjønt, det siste rimet var litt dårlig. Nei, nei, ingen gaffling, takk, vær ikke grisk, det var bedre. Og så kommer avslutningen. Ha, hans dyder dufter med en mild bukett, med tiden ikke like så diskret. Folk unnte ikke skjedd av livets skammen, la tiden drikke oss til tauset. Amen! Jeg håper jeg lagt en obol i munnen på ham. Fergemannen skal ha sin betaling. Selv blant grekene var det nødvendig med et lite forskudd før man kom til sitt Elysium. Shadow var jævlig vant til pølser, så ble vi sannsynligvis førsteklasses pølser. Ikke si mer. Unnskyld, jeg taler fra et sted høyt oppe, langt borte for lenge siden. Prosesjonen vender tilbake. De må bli her, Mio. Eller gå inn. Jeg vet de ikke stoler på meg. Det har jeg heller ikke fortjent at de gjør. De er unge nok til å søke sannhet. Det finnes ingen sannhet, det vet jeg. Men jeg vil hente politiet slik at de kan gå i sikkerhet. Jeg er redd for sent. Jeg kan prøve. Og betingelsene? For jeg går ut fra at de vil stille deres betingelser. Nei. Nå, så la meg minne dem på hva som kommer til å skje. Politiet vil stille visse spørsmål. Når de har fått svar på dem, så vil politiet gjerne vite mer. Og før de vet ordet av det, er deres sønn blitt innblandet. Må han bli det? Jeg kommer ikke til å holde munn. For gå likevel. Men husk, jeg ber ikke om hjelp. Jeg slutter ikke fred. Det vil ikke gjøre dem så stort om de gjorde det litt lettere. Han er min sønn, den eneste jeg har. La han få leve. Han har nok større sjanser til å overleve han enn jeg. Nå går jeg. Nei, Miriam. Ikke min. Ikke min. De er skyldige. I himmelen var en gang krig. Alle englene var på den ene siden, alle djevelene på den andre. Siden den tid har de lærde hissig diskutert om det var djevelene som seiret eller englene. Kan hende var det englene som vant, tross alt. Kan hende er det hverken djevler eller engler til, tross alt. Det finnes ingen, nei. Men din far kunne jeg bli glad i. Jeg er glad i ham. Mio, han er redd, fordi han er en gammel mann og har så lite igjen å miste. Og la meg få holde armen omkring deg, Mio. Hender noe skjer det også meg. Tenk om dette var en magisk sirkel. Her var du trygg. Til du gikk ut av denne lysringen og inn i mørket. Tiden stanser her, og evighetens høyhet reiser seg i disse få minuttene du har igjen å leve. Jeg tror jeg undersøker om det står noe der vi skinner. Nei, ikke gå! Vår evighet kan eksplodere hvis du gjør det. Nå og her er til for evig. Så spør jeg deg, Miriamne, hvordan skal man tilbringe en evighet? Du er redd, er du ikke? Jo, såpass redd at tiden står stille. Hvorfor sa jeg ingenting? Fortalte dem det da politiet var her? I det øyeblikket sviktet jeg deg. Hans liv for mitt? Nei, takk. Tenk over det. Tenk på han som ligger der begravet i kalk. Din troskap hører til på andre siden av fars grav og ikke her hos meg. Nei, Mio. Nei, Mio. For jeg elsker deg. Jeg elsker deg, Miriamne. Men kom jeg gjennom denne natten, da ville Garth kan henne risikere døden? Mio, han har fått sin straff. Livet hans har vært en pine for ham. La ham få gå, Mio, for min skyld. Jeg orker ikke lenger hevne meg, fordi min hevn kan ramme deg. Å, Gud, befri meg for denne dødsens tyngde jeg har slept på i alle disse år. Miriamne. Miriamne. Ja? Miriamne. Hvis du elsker meg, så lær meg å forråde det jeg er i dag og var i går, helt til jeg lærer å leve som et menneske. Det er som jeg våkner fra et mareritt av hat og frykt og død. Fra jeg var liten har det ligget over meg. Ser jeg livet åpne seg. Så vidt et glimt som gjør at jeg tør håp. Men det er så dynt i meg fremdeles at jeg ikke greier fri meg helt. Jeg kan ennå ikke tilgi. Du må lære meg å leve. Du må lære meg å bytte hatet ut. Din far, han ville tilgitt.
Hva sa du? Din far. Ja. Du synes kanskje det er rart, men jeg har aldri tenkt på det før. Tror du jeg kan hjelpe deg? Du har alltid hjulpet meg. Gid jeg bare hadde vært litt eldre. Og gid jeg bare visste hva jeg skulle si deg. Jeg kan bare gi deg hånden min og gi igjen den troen du har gitt meg ved å være som du er. For du er alt jeg tror på. For meg er du det ene lyset av skjønnhet som beveger seg i alt det grå og skittende. Han ville tilgi. Og dermed er det sagt. Jeg har stampet lenge nok i sumpen av gammel hevn og dyp forbannelse. Her er veis ende. Åh, Miriamne. Miriamne. Jeg er løst fra min forbannelse. Lenken er falt. Og la meg holde deg i armene mine. Folk sier kanskje vi er bare barn. La gå. Hele verden er et barneværelse. Ja. Men det er for sent for meg. Nei. Jeg skriver eller sender bud. Du glemmer altså ikke? Glemme? Hver gate som jeg går, går også du fra nu av. Du skal dele med meg demringen, stjernene og taket i hvert stjernerom som kommer til å huse meg. Jeg glemmer ikke. Gud beskytte deg, Mio. Og deg. Og husk nå dette. Hvis jeg skulle dø, er denne halvtimen vår evighet, Miriamne. Jeg kom hit, lett efter lys i mørket, flyktet vekk fra morgenen, men gikk på hodet inn i solen. Far, hva er det? La meg være. Han stanset meg. Gaten var så glatt og holket langs broen at jeg måtte krabbe meg av sted på knærne. Tre ganger sparket han meg vekk. Så tok han strupetak på meg. Jeg sverger at jeg gjorde hva jeg kunne. Jeg sverger at jeg ville hjelpe deg, om jeg bare kunne. Et øyeblikk. Det må da gå og stikke opp gjennom huset og komme ut på taket. Det er han fullt oppmerksom på. Går vi inn, så skal jeg undersøke det. Jeg blir her hvor jeg er. Ja, er jeg først her inne, er jeg fanget som en rotte i en fell. Nei, jeg blir her, men jeg vil gjerne at de undersøker for meg hvis de selv vil. Så hold et øye med meg. Jeg blir på taket. Nå, alle dere tause makter, som sender regn og mørke ned, og aldri før har sagt et ord. Gi oss et tegn. La dette kast bli vårt. Ja, dette ene nå i natt. Den lengste natt i året, nå da solen snur og vinteren har nådd sitt klimaks. La det falle litt barmhjertighet med vinterregnet, som et første lille varsel om det kommende. Vi er to elskende i mørket dere sender ned. Vi vil så gjerne leve. Herregud, sånn. Mange etasjer er det her i huset? 5 eller 6. Så høyt som broen når det ikke. Hvor mange granatepplekjerner åt du, Persefone? Hades ville ha deg i sitt skyggerike. Kjære, hvis du dør, så ikke du alene. Herregud, sånn tid det tar deg frem og kommer taket. Trappen er bratte. Jeg tror vi følger etter ham. Der er han! Der, ved vinduet. Ja, han vinker for å si at du må gå tilbake. At du ikke må gå inn. Mio, ser du stien der som går bak skurene? Vi holder ikke øye med den. De er ved elven lenger borte. Jeg kan se den der. Begge veier kan de ikke holde øye med. Det fører til en gata høyre oppe. Da prøver vi. Kyss meg. Du hører fra meg. Hvis jeg ikke lar høre fra meg, så er jeg kongen nede i helvete, min Persefone. Der venter jeg på deg. Å, elskede, vær forsiktig. Farvel.
hjertestedet. Men det greier seg nå. Å Gud, tilgi meg. Nå? Men kongen ned i helvete blir ikke tilgitt. Dess heter han, og Hades er hans hjem. Han reiser dit alene. Han blør slik. Jo, hvis du dør, så dør jeg med deg. Å leve er så meget bedre. Jeg vil gjerne leve på grunn av deg. Så meget kan jeg gi deg. Og si det samme far sa før han døde. Jeg er glad i deg. Ja, selv etter døden vil jeg være det. I morgen skal jeg elske deg fremdeles. Slik jeg elsket stjernene jeg aldri skal få se, og alle morgenene som kunne ha vært vår. Mirjamne, du har lært meg dette. Du ville ikke at jeg skulle dø, ville du? Å oh, nei, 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 Mio! Ja, tilgjør. Kjus. Du har fått blod på leppene. Du har forlatelse. Gjør ingenting. Og forlade. Mio! Jeg kunne selv ha gått i døden. Du må høre på meg, Mio. Jeg kunne selv ha gått i døden for å hjelpe deg. Og høre på meg. Og kjære, kjære deg. Du må høre på meg. Også jeg kan dø. Dere der. Dere der i skyggen, dere skjøt ham for å få ham til å tie. Men jeg vil ikke tie. Alt han visste vet også jeg. I natt vil jeg fortelle det. I natt. Fortelle det og skrike ut på gatene at Trokk er morder. At han leide dere til forbrytelsen. Å, hvor feige dere er. Og dere kommer ikke til å leve lenge. Hører dere, mordere? Jeg vet hvem dere er. Din lille dumming. Rør meg ikke. Mio. Mio. Se, Mio. De har også drept meg. Nå vil du tro meg, Mio. Når jeg dør, da tror du vel jeg ikke vil det. Noen. Hvorfor svarer du meg ikke? Da vil han aldri noen gang få vite. Det var bare dette som manglet. Ja. Hvorfor kom han hit? Hvorfor skulle den fordømte tufsen lage bråk? Å, Miriam. Miriam. Ja. Og Mio. Roper jeg på en, roper jeg på begge. Tilgi oss. Tilgi denne jordens gamle ondskap som har ledet dere hit. Hvordan kunne hun være så dum? Hør. De var klokere enn du og jeg. Å dø når hun er ung og uberørt er vanvidd for en gammel gnier som ber tynt om å få leve et år til. Men djevelene som sitter i et lukket møte skjelver redselslagne hver gang menneskene setter livet sitt på spill for hjertets renhets skyld og dør. Og disse som var bare barn vil veie mer enn alle byens gamle menn når regnskapet skal gjøres opp. Og Miriam. Og Mio.
mi og min sønn. Så vit der dere ligger. Dette ikke å gi efter. Ikke krype, men stå stolt og ubeseiret, selv i nederlagets stund. Å dø med ubesmittet hjerte er den største herlighet som vi av Adams ett kan nå. Jeg skulle ønske at jeg selv var død for lenge siden. Nettopp slik. For en gang ville jeg det. For denne stjernen her, som virvler på sin strenge stjerneferd, hvor ingen vet hva lysene til høyre eller venstre står for, eller vet om noe har en mening eller ikke, her reiser mennesket seg, stirrer blindt og sier, jeg finner ikke et svar i alle disse lysene som dreier seg. En herreløs natt, sier jeg, intet mer. Mitt blod gir heller ikke et sikkert svar. Dog, mitt sinn er mitt. Dog, mitt hjerte er et skrik mot noe i det fjerne. Noe som kan anes. Noe som er høyere enn jeg, og gjør meg til en hersker over dette endeløse mørket. Det endog. Om jeg bare søker. La andre bare leve sine små fragmenter av et liv, og så forsvinne, slik jeg skal, og slik du skal. Vi er her bare for å begrave dem.